De fleste av oss tror jo at når vi først kommer opp i en svindel, så vil vi skjønne det der og da. Men Tom, hvordan foregår sånne svindler? Ja, det det mange tror at det skal være så lett å avsløre disse svindlene. Det som viktig å forstå at de bygger veldig lite egentlig på tekniske ting. Det som det absolutt viktigste elementet i svindler i dag psykologi. Og det å lure mennesker til å utføre handlinger, eller lure dem til å røpe informasjonen. Og den psykologien meget sterk, og veldig avansert faktisk denne psykologien. Man bruker såkalte triggere som får folk til å gjøre handlinger litt sånn underbevisst. Ganske viktig å forstå hvordan dette fungerer, fordi at man tror at man skal klare å avsløre det. Men i de situasjonene der man så det veldig vanskelig å oppdage at man blir utsatt for en sånn trigger. Og vi kan jo ta noen eksempler på disse triggerne. En av de typisk frykt, det at vi blir redde for et eller annet. Typisk at vi får en e-post fra nettbanken vår som forteller at noen har vært inne på kontoen. E-posten krever også en handling fra oss, som de ønsker av disse svindlerne vi skal gjøre. Og det sånn at når vi blir redde for noen ting, så leter vi automatisk etter en handling vi kan få gjort så fort som mulig. Det svært få oss som sånn at vi tenker at, oi, noen har vært inne på kontoen min, jeg får sjekke hva dette en gang siden, det har jeg ikke tid til nå. De fleste ønsker umiddelbart å finne en løsning på problemet. Og den løsningen kommer da veldig ofte fra magefølelsen vår, hva det som vi ønsker å gjøre så fort som mulig. Og den magefølelsen funker ikke så veldig godt i digitale sammenhenger. Den funker bra ellers, men i digitale sammenhenger så gjør vi ofte da dumme handlinger. Og det dette som sagt som svindlerne ønsker at vi skal gjøre. At vi skal gjøre ting fortere enn vi rekker å tenke på det. Så som sagt, frykt en av de. En annen som trigger problemer. Litt det samme, men et problem så blir vi ikke nødvendigvis redde, men vi tenker enda mer om å fikse på, enda mer om å gjøre, og vi ønsker å bli kvitt problemet så fort som mulig, fordi at vi ønsker ikke å ha en hel haug med problemet liggende. Vi ønsker liksom å ha en ganske ledig tid rundt oss. Så der også gjør vi noe umiddelbart når vi får et eller annet som skaper problemer for oss. For eksempel at noen har bestilt noe i vårt navn, eller at noen har gjort en handling på våre veien, tenkte vi. Dette løser seg nok, men jeg må gjøre en masse greier for å få det til. Et annet typisk trigger økonomi. Det at vi får et tilbud som gjør at vi kan komme oss ut av en økonomisk vanskelig situasjon, at vi kan få produkter som vi ellers ikke kunne fått. Og det også en veldig sterk trigger, dette at vi ønsker å få noen ting, for eksempel billig. For eksempel en ny mobiltelefon som vi kan få til en veldig lav pris. Vi nærmest overviser oss selv om at dette må være sant, fordi dette var en gyllen mulighet til å komme ut av en situasjon der vi ikke hadde råd til telefonen. Det litt det samme som argumentet som gjør at vi spiller for eksempel lotto. Vi vet jo innerst inne at dette her kommer garantert ikke til å gjøre at vi blir rike, men vi overbeviser oss selv til å tro at sannsynligheten for å vinne stor. En annen trigger autoriteter. Vi opplært til at vi skal kunne følge og gjøre det autoriteter sier. Så når for eksempel vi blir kontaktet av politiet, eller av en eller annen bedrift vi jobber i, eller av nettbanken vår, så skal vi ikke stille for mange spørsmål, for det dette som disse som gjør et eller annet autoritært overfor oss. En annen veldig sterk trigger, som mange nekter å innse at der, men altså dette med seksualitet, det at man får tilbud om kjæresteforhold, at man tror man har funnet et forhold, at man kan se mer eller mindre pornografiske bilder, noe som mange går på. Man vet at det mye svindler forbundet med dette her, men man tror ikke det gjelder akkurat dette. Det at det begrenset med tid, begrenset med ressurser, det en konkurranse vi må svare på innen veldig kort tid, eller få premier igjen, gjør også at vi gjør en handling veldig fort, fordi vi sikrer oss det før ressursene forsvinner. Og kanskje viktigst av alt, en kjempeeffektiv trigger hva andre har gjort. Hvis svindlerne får det til å se ut som veldig mange andre har gjort det samme som det du nå kanskje skal gjøre, så tror man på det. Man tror at alle de andre har sjekket dette, at det trygt fordi så mange andre gjør det. Mange har vært med i konkurransen, mange har tegnet seg opp til et eller annet abonnement, og derfor så virker det trygt å gjøre det. Og alle disse triggerne, de bruker svindlerne i stor skala, og det dette som gjør svindler så utrolig effektivt i dag.
Men vi får jo daglig e-poster med samme type svindler som du har gått gjennom nå. Jeg tenker, det må da egentlig være veldig lett å avsløre disse svindlene, det ikke det da? Ja, det det vi alle tror at det skal være så enkelt. Og vi ser jo det når vi ser en eller annen mediesak, for eksempel beskriver en svindler, så tenker vi at så dumme de personene som har gått på dette må være. Eller når vi får e-post som vi liksom avslører som svindler, tenker vi at ingen hadde gått på dette, denne rike onkeren i Amerika som har dødd, og skal vi arve masse penger fra. Men det viser seg jo at disse triggerne som jeg nevnte, de er så sterke at i den situasjonen der vi får det, så oppfører vi oss helt annerledes enn det vi gjør når vi leser om eller hører om svindler. Og dette er kjempeskummelt, fordi så mange tenker at dette hadde aldri gått på, fordi de avslør det når de ser det i media, eller når de ser, hører historier eller ser lignende e-poster. Men akkurat det øyeblikket der man får det, da går ekstremt mange flere mennesker på. Og dette er ganske synd da, når medier fremstiller dette som å være noe som de uheldige har gått på, eller når det er en veldig fokus på at dette er teknisk avansert. Og det er det ikke. Man bruker ofte ordet hacking i mediene. Jeg velger bevisst å bruke svindler, for det er veldig lite teknisk informasjon eller tekniske handlinger som blir gjort i det. Det er mye mer denne psykologien. Og som sagt, den er kjempesterk, og spesielt når man begynner å blande i da, personlig informasjon. For eksempel kan man bruke ting som blir lagt ut på sosiale medier, så enkelt som hvor man bor, navn, kanskje steder man har vært og besøkt, eller ting man er medlem av. Bruke det inn i svindlene, og gjøre de mer personlige. Det blir enda mer effektivt, og det er enda vanskeligere å få tro at dette ikke stemmer når alt annet matcher. Og dette gjør svindlerne til stadighet. De henter informasjon, enten ved at vi gir det fra oss gjennom konkurranser eller tegning av nyhetsbrev som da lekker ut, eller at de henter det på sosiale medier. Og dette gjøres da også med ferdige verktøy, så det skrapes ut informasjon og automatisk flettes inn i e-postene. Og det kan være nok for eksempel at det står et betalingskortnummer i e-posten, og så ser folk at dette stemmer jo med mitt eget. Man er vant til at det er da fire siffer, og så er det resten av stjerna ut, sånn som man ser på kvitteringer fra butikker. Problemet er at svindlerne tar de fire første sifferne, som jo er like på stort sett alle kreditkort, mens i butikkene så er det fire siste som er unike for deg som vises. Men det gjør det så troverdig. Eller at det stemmer med hvilken internettleverandør vi har, hvilken bank vi har, hvor vi jobber hen, som også er lett å hente ut av informasjon. Et annet triks svindlerne bruker, er dette at det kommer fra kjente. Det er jo ikke sånn da at personer vi kjenner eller bedrifter vi har noe med har sendt ut svindlene, men det er veldig lett å få falske avsendere på e-post, tekstmeldinger og andre nettsider. Og det skal vi komme mer tilbake til senere, men altså dette her er også en effektiv trend. Og det siste poenget jeg har lyst til å ta fram er at veldig mange tror at svindler er så utrolig dårlig utformet. Det er disse som blir presentert da, ofte i medier og snakket om og diskutert. Det er disse svindlene som er på litt sånn dårlig oversatt norsk, eller som er helt usannsynlige ting, sånn som denne rike onkeren i Amerika. Men i praksis så er dette bare en liten del av de svindlene som finnes i dag. Det finnes så utrolig mange svindler som er så proffe, de er på perfekt norsk, de har en utrolig troverdig sak, og det er de som man går på. Men dessverre så sitter veldig mange og tror at den mengden med svindler som er egentlig bare til å le av, som er ganske usannsynlig, er at det er alt som finnes. Og husk som sagt på også dette her med når man sitter i situasjonen, disse triggerne virker så sterkt at man tror på det. Veldig mange kommer og forteller etterpå når det har gått på en svindel at jeg skjønte jo et par timer etterpå. Og grunnen til at jeg skjønte et par timer etterpå, det er jo fordi at da har denne triggeren sluttet å fungere. Den fungerer veldig godt med en gang man får noe, med en gang man ser noe, og så dempes den etter hvert, og det er mye lettere å avsløre svindlene. Og det er også et godt råd som vi skal komme tilbake til senere, men dette her med at la ting ligge litt. Hvis du blir redd, hvis det er noe som har tidspress, aldri gjør noe med en gang, for da er man så utsatt for denne psykologien. La det ligge, ta det opp igjen, og da vil du ha mye mer god dømmekraft rundt om det er en svindel eller ikke. Men jeg tenker da, hvis jeg først har tråkket i salaten, så tenker jeg at da blir jeg først veldig fløv. Og så er jo da spørsmålet, hva skal jeg gjøre hvis jeg har drept meg ut? Ja, det finnes jo mye man kan gjøre. Man kan sperre betalingskort, man kan få hjelp av en del offentlige tjenester. Og vi skal komme tilbake til noen av de tingene etter hvert. Men det absolutt viktigste poenget er jo at det omgjør å lære seg hvordan man ikke
går på disse svindlene. Det så mye enklere å la være å trykke på en link eller åpne et vedlegg, enn det å få ryddet opp skadene som har skjedd etterpå. Så selv om mange har den troen om at man skal lett kunne rydde opp i ting, så det mye enklere faktisk å lære seg litt mer, som gjør at man kan gjenkjenne svindler før man faktisk går på dem. Så hvis jeg skal trekke fram noe jeg har lært av deg i dag, så det sånn at hvis du litt usikker, så det lurt å vente litt, og tenke litt over det, og da det sannsynligheten for at disse triggerne ikke ser så opplagt ut for meg, at jeg kanskje ikke går i fella. Ja, helt riktig. Det virker som et veldig vagt og dårlig råd, men dette kanskje det absolutt beste rådet som ville gjort at så mange færre går på svindler. Det å la ting ligge litt og tenke over det. Kanskje spørre noen før man faktisk trykker.